fram i serien vi har kalt Eksponert. Siden alle fysiske møter avlyst, ønsker vi å skape aktivitet ved å lage video. I kveld vi glad for å ha med oss Knut Henrik Andersen. Knut Henrik har vært medlem av fotoklubben i mange år, og har vært aktiv i en gruppe av klubben som har tatt bilder av dansere. I kveld ønsker vi å bli bedre kjent med Knut Henrik som fotograf. Velkommen skal du være. Jo, takk skal du ha. Sammen med oss er Endre Lydahl. Velkommen til deg også. Hei, hei. Tanken bak denne videoserien er å bli kjent med noen av klubbens fotografer. Og vi har bedt Knut Henrik om å ta med noen bilder og vise oss, og kanskje fortelle oss litt om disse. Så, Knut Henrik, hvordan startet eventyret? Hvordan ble du bitt av fotobasillen? Ja, det er veldig lenge siden. Når jeg var liten, så fikk jeg et Instamatic-kamera til jul. Så jeg husker jeg de to første bildene jeg tok. Det ene var av de andre personene jeg fikk. Også kaninen min. Så gikk det noen år med sånn Instamatic Kodak med fire blitzer på toppen. Så gikk rundt. Så kjøpte jeg et sånn rundt 20-årene, vil jeg si, et eller annet om pluss minus. Et spillereffektskamera, sånn rik og uten, omtrent uten innstillinger. Så fotograferte jeg nå i mange år med det, og så ble det mer og mer og mer, og mer og mer fotoutstyr og sånne ting. Men jeg må jo si det at det tok vel virkelig litt sånn av når jeg begynte i Bekkalokken. Da hadde jeg bodd i Oslo en del år, og jeg har drevet fotografert og sånt, og forskjellige ting. Men så flyttet jeg tilbake til Bergen, for nå skulle jeg bli bergenser igjen. Og jeg trengte rett og slett bare å gjøre noe annet enn å bare jobbe. Så jeg googlet rundt om det var noe fotoaktivitet i Bergen, for det var viktig for meg å finne et eller annet med foto. Det er liksom ting som stod meg nært. Så dukket opp Bekkalokket, og så googlet til siden, og dette så jo veldig bra ut, og begynte i klubben. Og jeg må jo si det at det liksom, jeg vet ikke hvor mange år jeg har vært medlem, men det er noen år nå da, 5-6 år eller noe sånt. Ja, 6 år det var. Så der ble jeg virkelig inspirert til å gjøre noe mer ut av foto enn albumfotografering og diskfotografering. For det meste jeg fotograferte tidligere, det havnet på disker, og det ble jeg der. Og det ligger noe der enda da. Men det ga jo en voldsom inspirasjon, det der å begynne klubben. I Bekkalokket, sånn, en klubb med masse medlemmer, masse dyktige fotografer, som kalles amatørfotografer, men det går nå utenpå mange profesjonelle også, må jeg bare si. Helt klart. Og lære av de, og så begynte jeg å gjøre mer og mer aktivitet av forskjellige ting. Det kan jo snakke litt mer om gjennom bilder. Ja, men jeg har jo skjønt at du ikke lever av fotograferingen. Hva gjør du på dagtid? Hva som finansierer alle innkjøpene dine? Ja, det var godt sagt. Jeg driver jo med fotoprosjekter, og de er veldig dyre. Men jeg får jo ikke penger på det. Jeg selger litt, det gjør jeg. Bøker og fotografier selger jeg en del av, men det kan ikke finansiere. Det finansierer ikke prosjektene engang, for å si det sånn. Så skal jeg få råd til å kjøpe nudler og spagettisaus, så jobber jeg som, jeg er selvstendig næringsdrivende, og driver med rådgivning innenfor, det jeg kaller for governance da, ledelsesrådgivning og ledelsesstyring innenfor organisasjoner knyttet opp mot IT. Også er jeg spesialrådgiver i helsedirektoratet. Et par dager i uken, og resten så jobber jeg som næringsdrivende til forskjellige organisasjoner som har behov for sånne tjenester. Veldig spennende. Da tror jeg vi er klar for å se det første bildet ditt. Jeg driver jo mye med fotoprosjekter, da, og dette er et bilde som inngår i et sånt prosjekt. Jeg driver veldig lite med fotokonkurranser, men det er på en måte prosjekter, og det å se bilder i en sammenheng, sett gjennom en historie, og der det mennesker er involvert, da, som opptar meg. Så dette bildet har jeg tatt med fordi at jeg har hatt et par reiser til Tjernobyl,
inn i den forbudssonen da, et par ganger av en uke. Og har fotografert mye av elendigheten som er der inne og forlatt byer og masse forlatte ting. Men i randsonen rundt, og særlig sør for Tjernobyl, så bor det masse mennesker som, noen som blir eldre. Og jeg har nå kommet i kontakt med disse da, gjennom en tolk og snakket med dem. Og det å ta portretter av folk da. Dette er jo gamle mennesker egentlig da, fordi at de som bor der, de er gamle, og de er sånn 70-90, de fleste av de. Av de 150 som bor der, så traff jeg hun. Hun gikk bort for noen få år siden, dessverre. Hun heter Maria Ivanovic, og bodde sammen med mannen sin i en egen rønne, som vi ville kalt i Norge. Men det var nå deres hjem, og de har jo ingen tjenester der, fordi at det er en forbudssone som er forlatt, men likevel så bor de der og driver med naturhushold og så videre. Og det som jeg syns med dette bildet, at det er, for meg så i hvert fall er det et veldig sterkt bilde, for dette, jeg syns hun virker så hemmelighetsfull. Det er noe mystisk over sløret der, altså. Og gjennom øynene, det er noe som på en måte, jeg må jobbe hele tiden med å se på det bildet for å forstå hva hun vil når hun ser mot meg. Og det er ikke lett mellom språkbarriere å få en sånn kommunikasjon, selv om en har tolk da. Men det bildet synes jeg er i hvert fall veldig spesielt for meg da. Fordi at hun har det blikket hun har, og i den settingen som jeg tok dette bildet i da, i hjemmet hun er sammen med mannen og et lite sted langt, langt inn i en skog. Ja. Men var dette fra første turen du hadde i Tjernobyl? Ja, det stemmer, første turen. Hvordan hadde du planlagt dette? Var det bare noe som kom i, som en sånn tilleggsmulighet for deg å ta disse portrettene? Ja, det var planlagt at vi skulle besøke en del av disse settlerne, med hvem. Det er liksom sånn, det må man ta fra dag for dag. Og hvem det passer for. Det er ikke alle som liker å ha folk kommet opp på tunet da. Kanskje ikke ha dagen og så videre da. Så akkurat hvem, det ble til akkurat der og da. Men det var planlagt å være der, og ta bilder av folk, ja. Av noen, ja. Av noen av disse. Som, de bor jo veldig spredt da. Så man kjører jo litt rundt i en sånn bil, og så er det en tolk da, som stikker innom og snakker med dem. Disse babuskene, som de kalles, disse gamle bestemødrene her, de er jo vant til å få besøk da, av vestlige som kommer inn i forbesonen for å drive turisme. Noen driver fotografering, de fleste gjør ikke det. Så de er jo vant til at folk kommer på besøk da. Men det må jo avtales. Hvordan angriper du situasjonen da, eller hvordan går du fram i en sånn situasjon når du skal ta bilder av noen så personlige bilder, eller så nærme bilder som dette her? Har du lært deg noen teknikk, eller improviserer du, eller? Jeg improviserer veldig mye. Jeg har ikke noe sånn fast mønster. Jeg forsøker å få kontakt med personen da. Snakke litt sammen, utveksle noe blikk. Kanskje leie hun bort til et sted der jeg synes det var greit lys. Utveksle noen ord gjennom tolken. Og så er det jo sånn at kroppsspråk formidler jo mye. Så jeg forsøker jo å oppnå en kontakt da. Og det er på en måte den tilnærmingen jeg gjør da, og så spør jeg om å få lov å ta et bilde, og når du besøker disse settlene, så ligger du litt i kortene da, at det er på en måte forhåndsgodkjent. Men jeg bruker nå litt tid med å fortelle om det, og tar en rute og viser henne. Det er jo så heldig, og altså det kommer på kameran i disse dager. Så kan jo vise da et bilde, og forsøker å forklare mer hva jeg ønsker å få til, og vise et nytt bilde, og gjennom det så blir det bra, altså. Det gjør det. Ja. Men dette er jo sikkert ikke første gang du
har tatt sånne portrettbilder på den turen av Vara, eller er det noe du har lært deg over lang tid? Nei, det har jeg gjort over mange, mange år. Eller ikke mange, mange år, men det over etter jeg begynte å vekke lukke. Men kan du, er det lett for deg å snakke med fremmede da, og spørre om å ta bilder av dem? Ja, jeg synes det er helt greit. Men jeg har en veldig forsiktig tilnærming, og det er jo klart at det finnes jo folk som sier at der merker helt krav på kroppsspråket, og kanskje de gir beskjed at dette er ikke ønskelig, så trekker vi meg vekk. Så det må jo være veldig respekt for folk sitt syn i forhold til det å betale et sånt bilde av det. Så viser jeg alltid bildene på skjermen da, i kameraet. Sånn at de får noen anledning til å, ja, kanskje er det noe de gir uttrykk for at dette liker de ikke. Du ser det liksom, de begynner å sjaken henger ned og munnen og blåser og pff, sånt, sant? Da er det jo greit å slette bildene, at dette likte de ikke. Så sletter de rett og slett på kamera, og da er de glemt altså. Det er jo en modig avgjørelse, egentlig. Det er de færreste som ønsker å slette bilder, men det er jo en måte for deg å ikke publisere bilder de ikke liker. Nei, det er overhovedet helt utenkelig å publisere bilder der den som blir tatt bilder av ikke har godkjent det på forhånd. Det er det helt utenkelig for meg, altså. Det er det. Men har du gitt, du har jo innmiddel å reise tilbake, har du levert fra deg noen print til disse? Nei, nå er det jo slik at hun døde mellom første og andre turen. Oh, ja, men, ja, ok. Så det var ikke mulighet for meg. Det er mulig at jeg kommer til å reise tilbake nå til høsten da. I år. Oktober, eller muligens november da. Nå døde man også, han døde i fjor. Ivan Ivanovic. Men det kan jo være noen slektninger, så da vil jeg ta med meg noen printer, så se om jeg får sporet opp de og brakt de videre til den familien. Ja, men når du har tatt akkurat dette bildet her da, her er det brukt naturlig lys, eller har du med deg noe blitt? Eller? Nei, jeg har aldri med meg blitt. Jeg bruker bare naturlig lys. Altså naturlig lys og stativ om mulig da. Det er liksom sånn, det er et øyeblikk, sant? Og det er liksom vanskelig med dette med stativ å rigge opp og dra med seg rundt omkring. Så jeg bruker naturlig lys. Men jeg har et kamera da, som jeg kjøpte inn. Det er jo en kostbar kamera, men det klarer veldig godt høy ISO. Det klarer ekstreme situasjoner veldig bra, og det er derfor jeg valgte å ha det kameraet med meg da. Men jeg tilstreber det å bruke et naturlig lys da. Men det å rigge opp et sånt blitzanlegg i en sånn setting som det der, det tror jeg har vært, i hvert fall for meg så har det vært det kunstige år, fordi jeg har jo ikke strøm engang, sant? Så kommer du løpende inn dørene med masse greier, vet du, sant? Så vi har jo ikke TV, vi har jo aldri sett den verden vi har nå, og rigger opp masse sånne ting, så tror jeg det var fremmedgjørende altså, i forhold til den kontakten jeg ellers kunne oppnådd med dem. Ja, for det er jo viktig at den ikke gjemmer seg bak utstyret, men at den kanskje gir litt av seg selv. Men er det bare gamle mennesker som lever i denne randzonen rundt Tjernobyl? Ja, det er bare gamle mennesker, og de faller jo fra noe etter hvert, sant? Så, hvis det er noen i klubben som ønsker å reise over, så bare ta kontakt med meg på Facebook gjennom Facebook på klubben, så kan jeg videreformidle kontakter. Så det er artig verdt å reise bort der og få med seg dette da, det er det. Man er interesser i denne ledningen, og det er helt ufarlig, bare man tar en del forhåndsregler. Sånn komposisjonsmessig når du står der i situasjonen på disse portrettene der du, og både komposisjon og instruering, du snakket jo litt om det, at du kan instruere litt og vise litt og sånt, men er det mye du gjør i etterkant, altså cropping og sånne ting, gjør du det i etterkant? Cropping, det bruker jeg en del av, og så gjør jeg veldig lite, jeg bruker bare Lightroom da. Jeg har lisens på Photoshop, ser jeg i Adobe sin plan. Men jeg har aldri installert det. Men jeg bruker bare Lightroom. Og så gjør jeg veldig enkel. Jeg tar vekk litt sånne prikker som måtte komme her og der, sant? Justerer litt på kontrast og litt lys og sånne små ting. Men det er det jeg gjør.
Eller var det sånn at du ser for deg at når du komponerte dette bildet, at du så for deg at det var svart-hvitt det skulle bli? Ja, det gjør jeg. Det er såpass, selv om det er litt spontant, så blir det planlagt. Altså, du har en plan der når du tar bildene, mer enn at du ser hva det blir til når du kommer hjem igjen. Ja, og særlig er det jo viktig. Først du ser på under øynene, så er det noen rynker, og munnen er det rynker og slikt også. Og det tror jeg er veldig viktig å tenke på forhånd, hva en ønsker å ut av det i forhold til dette med hvor lyset skal falle. Fordi at det er helt oppe på sort-hvitt, så får jeg jo en fremrynker og kontraster på en helt annen måte enn det er i farger. For det skjoldet hans er jo helt koboltblått. Og i koboltblått så vil jo kanskje mye av det andre uttrykket forsvinne, fordi at det er så sterkt å lede oppmerksomheten rett inn i skjoldet. Ja, for dette snakket vi litt om med Jim og i den praten der med de som klarer å mestre det der med lyssetting. Og, og da enten om du bruker kunstig lys eller om du bruker naturlig lys, så er det sikkert veldig mange teknikker og lang tid det tar for å på en måte skjønne hva som skjer og skjønne hva en skal gjøre for å framheve eller gjemme ting. Jeg har jo laget jo en fotobok da, som jeg publiserte, så jeg har den har jeg solgt ganske mye av. Og så har jeg hatt utstilling på Nobel Fredssenter i forbindelse med det at Icon fikk jo Nobelprisen i 2014. Nei, ja, 16 var det vel egentlig. Og så har jeg utstilling i forbindelse med avslutningen av det da. Men her er et annet bilde. Så jeg har prøvd meg litt grann i fotostudioer. Og jeg også nå etablert et eget studio som jeg ikke har brukt, så nå har jeg overlatt det til en annen venn i fotoklubben som skal bruke det i stedet for meg da. Jeg har merket at jeg fotograferer mest ute på steder der folk er. Men det er nå et bilde jeg har tatt på et fotostudio der jeg eksperimenterte litt med studiolys og sånt. Det er første gang jeg tok en sånn studiobilde på et sånt fotostudio som jeg var medlem av for en gang en del tid siden da. Men i backerlokketiden av stedatteren min da, som driver og leker litt med masker og lys, og hun har jo flotte tattooer, hun Camilla. Litt fyll og sånne forskjellige ting, så ja, det er veldig flott lyssatt og som passer mystisk bilde. Det er jo ikke vanskelig dette med lyssetting. Det er klubben mennesker å prøve det. Sant? Her er det to blitslamper. Jeg har ikke noe greie på det. Sånn, særlig dette med fotostudio. Så det er bare satt opp ut disse blitslampene og prøvde seg litt frem. Og så etter noen kort tid, halvtime, kvarter eller noe sånt, så satt det bildet. Så gjorde vi mye andre forskjellige bilder i samme sammenheng. Men hvis noen i klubben føler at dette med lyssetting i studio er liksom en uoverkommelig sak, så jeg skal love det at det er betydelig enklere det enn å drive og fotografere på location. Da. Sånn som jeg fortalte om tidligere her. Da. Jeg tror kanskje at det å gå fra nedpakket utstyr til ferdig oppsatt, jeg tror det der litt av bøygen ligger for de fleste. Så ikke så gjerne, hvis ting står noenlunde oppkoblet, så tror jeg de fleste kan leke seg frem til noe mer enn, men hvis du har en koffert med bare masse kabler og lamper og stativer. Jeg er enig med deg, og det er så mye arbeid å rigge opp der greiene for en gang. Så har man et studio der ting står, så skal ikke det så mye jobb til å få til et sånt bilde, altså. For jeg tror nok det er veldig mange som er interessert i å prøve ut, men jeg tror dørstokkmilet kanskje er litt stor på det der med disse utstyrene, men da er det jo inspirerende da du sier at det skal egentlig ikke. Når du bare kommer i gang, så tror jeg så lærer du deg ganske greit. Ja, altså min erfaring, jeg har jo fotografert en del i studio, og det var jo kanskje litt feil av meg å si at jeg
ikke har fotografert så mye i studio, men jeg har jo fotografert de andre medlemmer av studio. Så jeg har jo brukt det og også har hatt studioutstyr med på location og fotografert. Men min opplevelse av studio versus hvis det å fotografere på location der folk er i sitt eget habitat, for å si det på den måten da, der er studiofotografering mye, mye enklere. Så hvis noen tror at terskel der er høy, så tror jeg at de som ønsker å prøve seg får en veldig positiv overraskelse. Hvor lett det kan komme til gode bilder. Men du må jo på en måte ha noe ekstra, sånn som du har her. Altså at du, det er ikke bare rett opp og ned bildet dette her heller, for du har, det er jo en liten plan med det, med en slags fuglemaske, og så har du disse fugletatueringene. Ja da. Så du må ikke snakke ned ditt eget bilde her, for jeg tenker at dette her er jo veldig, som Tom sier, ganske spennende bilde og en ganske spennende komposisjon, ikke sant? Ja, det er jo planlagt, for vi kjøpte jo denne masken her i byen på en sånn butikk som selger sånne ting. Og litt til på en stoffbutikk, og ja, ene med den andre vi hadde med oss da. Men det er klart, selve opplegget er jo planlagt da. Ja. Men det du egentlig kan konkludere med er jo, ta sjansen. Bare hiv seg på. Ja. Hiv seg på. Det finnes ingen grenser. Rene portrett snakket du om sånn som det forrige bildet du viste, og dette er jo litt mer, dette er jo ikke et rent portrett, dette er jo mer et uttrykk men så snakket du om det du tar bilder av i deres habitat eller deres naturlige omgivelse, men er det personene som er interessante, eller er det personene i miljøet som er interessante? Nei, i hovedsak personene. Men jeg tror det at ved å personen deltar i sitt eget miljø, så får de komme frem mer enn med seg selv. Eller jeg skal bringe inn i en kunstig situasjon. Da er det ikke komfortabel. Ja, så det er den tiden du ser på det, så at du får folk til å slappe av når de er hjemme, helt på seg, eller da de er rolige. Ja, eller ute i byen, for eksempel i Bergen og Finnested, der de på en måte føler seg komfortabel. For det å få til en god dialog, altså en dårlig dialog, det ser man på ansiktet, det ser man på øynene. Og det ser man på kroppsholdningen ellers, og da blir bildet dårlig. Så jeg tenker jo at modellen må føle seg mest komfortabel. Og det jeg tenker det at liksom personen er mest komfortabel i det stedet der de kjenner seg trygg og kjenner seg komfortabel. Men er det sånn at du går rundt med noe hemmelig drøm om å ta bilder av kjendiser og kjente folk? Det er ikke den, nei. Jeg har tatt bilder av en del kjente folk. Jeg jobber i Oslo, så er jeg mye der. Og der er det mye kjente folk. Du skal gjøre det veldig stort hvis du unngår å se kjente folk i Oslo. Jeg har jo tatt bilder av noen sånn for scener og sånn forskjellig. Jeg har et bilde av Ansa Shoshi og kompis Håkon. Men det blir sånn distansert. Jeg har ikke noen kontakt med dem, ikke sant? Det blir liksom sånn, veldig sånn langt unna for meg. Det blir som å fotografere noen som står på en scene og har en rolle der. Jeg er mer opptatt av liksom, den kontakten jeg kan få ved å bringe frem en persons historie da, gjennom disse prosjektene jeg driver da, på med. Ja, har du flere prosjekter? Og nå har vi vel sett på Tjernobyl, så kan vi kalle dette et slags prosjekt da, med å lære seg. Ja, jeg holder på med et prosjekt nå da, som dessverre har stoppet opp på grunn av koronaen, men det er et prosjekt som jeg som skal resultere i en utstilling og en bokutgivelse da. Det var jo planen å få det lansert nå til høsten. Så prosjektet heter Ballerina Tempus da. Og da har jeg liksom tre sesjoner. Det er de unge ballettdanserne, altså barn. Så har vi ungdom, og så har vi voksne. Og dette er jo representanten for den siste da. Eller en av de representanten for det siste. Og nå er det jo sånn at vi i Berkalokket, vi har jo en avtale med Bergen Dansesenter, som er en sånn utklekkingsanstalt her vestpå for blant annet ballettdansere. Og det er jo noen av de som danser der som når et høyt nivå, og
kan komme, kan gå videre. Og der får vi jo ledning til å ta fotografi av de på, på dansetimer, altså dansetrening. Vi kan ta bilder av de og ta de med på vår egen location. Det har jo vi gjort flere ganger og samlet noen og tatt dansere med oss til et sted. Og tatt bilder, og vi tar bilder på ulike danseforestillinger de har, og de har jo en del som performance og ting å ta. Så det er jo noe som de som lurer litt på det da, og driver med dansefotografering, bare ta kontakt med meg på Facebook-gruppen. Hvordan begynte det da med disse danserne? Kan du si litt om det? Altså, var det din idé, eller var det... Nei, det var ikke min idé. Det var faktisk Annie sin idé. Det var hun som kom inn med den ideen. Hun hadde noen kontakter med dansesenteret. Og drev noe litt på der og fikk en avtale med det. Det var hun som begynte med det og fikk den innledende avtalen på plass. Og så har hun nå trukket litt vekk fra det og holdt på med andre ting. Så jeg har nå styrt på med den dansegruppen de siste tre årene eller fire årene eller noe sånt da. Der forsøker jeg å få til en sånn, i hvert fall en gang i år, og da prøver jeg å få til en sånn en location-fotografi-sak i en sjøbod, eller det kan være i studio, eller det kan være på en ok location i Bergen, sammen nede i sentrum eller sånt, og så får vi tak i noen dansere, 5-6-7 stykker, og så har vi en ok tid der. Men la oss gå litt tilbake til bildet du har vist her. Dette er jo et prosjekt du holder på med. Ja, dette er et ballerinaprosjekt som jeg holder på med. Vi ser tidslinjer fra barn til voksen. Og hun er en av, hun heter Irina Kolaskukova, og en av liksom, de største på balletthimmelen for tiden. Da. En superprofesjonell ballettdanser i et russisk ballettkompani som holder til i St. Petersburg. Dette bildet, der har jeg vært og fotografert i St. Petersburg. Og også andre ballettkompanier i St. Petersburg. Så var det sånn at det kompaniet skulle til Bergen da, og dette bildet er faktisk tatt i Grieghallen i fjor. Der jeg da snakket med ballettkompanisjefen da, som er for øvrig hans mann, om å få lov å ta bilder, og så var det masse frem og tilbake. Både på russisk og engelsk, og da er Google Translate god å ha. Sånn sett fikk jo da Lenin til å komme inn i Grieghallen og fikk lov å sitte i sal og ta bilder av kompaniet. Var dette under øvelsen da, eller var det under forestillingen? Ja, det var under forestillingen. Så det er naturlig lys da på scenen, så at det er blått og sånt, det er naturlig? Ja. Det er naturlig lys i på scenen. Og det er en kjempeutfordring å fotografere ballett på en ballettscene. Fordi at de bruker veldig mye blått lys ofte, og det er kjempevanskelig å få en god ISO med blått lys. Og så bruker de mye lys ovenfra, også sånne store lyskaster som henger i taket, sånn, som skal få lyset ned på gulvet og ned på ballettdanseren, så det ser pent ut fra scenen. Men det blir veldig lett da at det blir utbrent i lys. Så det er en kjempe utfordring å ta sånne bilder. Men det er da noe du har lært deg underveis, eller var du egentlig forberedt på det? Sånn, eller har du en last med uskarpe bilder liggende? Det ble vel kanskje 2-3 tusen bilder av en 2,5 timers forestilling. Ja, riktig. Til slutt så satt jeg igjen med, etter jeg har tenkt meg mye om, så satt jeg igjen med 80 bilder, som jeg synes var ok. Mm. Og bra, så jeg kunne liksom stå inne for da. Festen blir slettet. Jeg sletter alt som ikke jeg bruker. Og så sendte de 80 bildene til hun. Og etter en måned så kom tilbake igjen. Ja, hun aksepterte, hva var det, tida di? Nå så cirka tida di. Mm. Og da vet jeg de. Og jeg måtte for alle slette alle de andre. Og det er også det å fotografere ballettdansere på dette nivået her. Ja, også unge og ungdom. Det lærer seg veldig fort til hvordan de skal se ut. Mm. Og det er jo ting som ikke jeg ser over hodet i forhold til en beinstilling eller forhold til en finger eller et eller annet sånn en pitte liten detalj, og så gjør det at de refuserer bilder. Så driver man å fotografere ballettdansere på et sånt nivå,
så må ikke være hårsår, for det at det blir veldig, veldig mye refuserte bilder. Disse her, de er veldig sår, altså, på en måte der det skal fremstilles på en uheldig måte, som ikke jeg ser. Men jeg har forsøkt å se på bildene, da. Hva er det med det bildet som blir refusert i forhold til et bilde som jeg synes ser helt identisk ut? Hva er egentlig forskjellen? Så ser jeg jo en sånn liten vinkel på en tommel eller en finger som står litt grann feil, så jeg prøvde å lære av det. Det er vel litt sånn som hvis musikere spiller feil, så har de ikke lyst til å få det ut på plate helt på seg, sant? Fordi at det er jo da de skal være perfekte på, må være perfekt i alle gjengivelser. Men hvor er du i prosjektet henne nå med disse dansene? Hvor langt er du kommet? Hva er målet ditt? Altså, jeg har fotografert alle de voksne. Det har jeg det klart. Jeg hadde en del bilder fra Grigal, men de fleste bildene er fra ulike ballettscener i St. Petersburg, i Vinterpalass, Hermitage-teateret og litt forskjellige andre locations rundt omkring. I St. Petersburg, det var vel en 10 dager å drive og tok bilder. Og så holder jeg på med barn da, der jeg er nesten ferdig med det. Men så ble på en måte det stoppet av korona. Og så har vi ungdom, de bildene skal hente fra operan i Oslo, da, altså Nasjonalballetten. Da. Der er det også en kontakt via en dansepedagog i Bergen Dansesenter, som du har, når hun var profesjonell danser, danset med han som er en av ballettsjefene i Nasjonalballetten, og ga meg navnet videre, og så har jeg hatt møter med de, og så har de akseptert meg som fotograf gjennom et møte og presentasjon jeg var i operan og hadde for de, og en dialog og visning av litt bilder og sånn forskjellig. Så skulle jeg begynne å fotografere i operan, og jeg faktisk var satt av en hel uke til å være i operan og fotografere backstage og hva jeg måtte ønske, men så kom jo koronaen. Og da stengte operan ned, så det blir jo da tatt opp igjen til høsten. Så jeg tror ikke det prosjektet lander før til våren neste år da. Men du har jo en veldig åpenbar plan da, og jeg må jo si at det er imponerende det, den jobben du legger ned. Og det er jo litt, jeg vil påstå at du viser et stort mot med å gå i gang med å kontakte så mange mennesker for å få dette til. Det må jeg si. Ja, det er ufattelig spennende, altså. Og bare komme inn i et dansestudio eller på en ballettscene, altså liksom, du får sånn der tippehud med en gang. Altså, jeg får tippehud med en gang. Det er sånn, jeg blir suksessert inn i det å være til stede med disse danserne. Det er så utrolig vakkert, og de er så profesjonelle, og så øvete, og har trent helt sikkert 10.000-vis av timer, altså. Vi pleier jo å spørre om planlagthet og spontanhet. Men vi har jo sett at de bildene hittil har hatt er jo ikke spontane. Du er jo veldig tydelig på at dette er, du har en plan når du planlegger bildene dine. I hvert fall til en viss grad. Men er det sånn at du kan sitte i helsedirektoratet, og så var det helsedirektoratet du var i? Ja, men også kan du plutselig få en idé til noen bilder av dansere, eller er du... Flytter du deg over i en sånn fotosone, og så kommer ideene da? Nei, det blir i fotosone. Og så blir det gjerne for meg, så jeg trenger inspirasjon ved å snakke med noen. Det blir i dialog med noen, altså jeg skal fremsnakke en fotograf litt senere, som jeg snakker mye med. Og det blir gjennom sånne dialoger med folk, altså. Lufter litt ideer. Og så utifra de luftingene, så popper det opp ting og tang, og så drømmer jeg litt om natten, merker det at jeg drømmer, og så våkner jeg om morgenen, så ligger det kanskje en idé på nattbordet. Så vi da spinner videre på, snakker med andre, og prøver ut litt, og viser litt bilder, og spør om dette her er noe, og den type ting. Så det er definitivt mer enn en hobby for deg, dette her, altså? En lidenskap? Ja, det er veldig lidenskap, det er det. Det er veldig lidenskap, det er det. Men du liker å se ballett i utgangspunktet? Ja, det gjør jeg. Ja, jeg tror det skjønner litt igjennom også, at man må like det man tar bilder av. Ja, det er helt klart. Jeg tror det er helt rett i det du sier, Tom.
Fordi at jo, det ene er jo å treffe nerven i det, men de andre bildene som jeg har vist har jo vært en dialog med de som jeg har hatt bilder av, sant? Og det er jo sånn at hvis du ikke liker det du holder på med, så oser det, ikke sant? Og det speiler over på den andre. Og da blir det liksom sånn, litt sånn halvveis og sånt. Så det er klart at du må jo like personen, du må like det du holder på med, altså. Men tilbake til dette bildet her, da, så har du brukt litt signetering og sånt på dette kanskje. Men gjør du mye på disse bildene i digitalt eller etterbehandling? Og omtrent ingen verdens ting. Dette her er vel egentlig nesten som originalt. Det som jeg har gjort litt med det bildet her, det er i forhold til den kjolen i originalopptaket, det var veldig utbrent. Så jeg har jobbet en del med å få fram i hvert fall litt detaljer. Jeg skulle ønske å få mye mer med. Det er en vakker kjole hun har, og det er mer nyanser, og særlig huden, som jeg har ønsket å ha tatt med. Man ser også opp på den venstre armen, at det kan tendens å være litt uklar og blørete, og det mister litt kontrast. Men det er liksom sånn, det er jo litt som med opptaket blei, da. Usedvanlig dårlig lys, og veldig høy ISO. Og de beveger seg hele tiden, sant? Ganske raskt. Men jeg tror jo at da hun uttrykker, på den måten hun står på, den måten hun danser på, da ser ikke du på det andre, for du ser på personen. Du ser at det er stor kunst, bare på ett bilde. Ikke sant? Men hva tenker du på med da? For at du tar jo prosjekter, og da rekner jeg med at du tar mange bilder. Altså, du har jo serier av bilder, ikke sant? Men det der med serie kontra enkeltbilder, i dag har du blitt utfordret til å vise enkeltbilder. Synes du det er vanskelig å plukke ut ett bilde fra en serie eller fra et prosjekt? Eller er det noen av bildene som helt klart føles står for seg selv? Nei, jeg bruker veldig lang tid på det. Så nå ble prosjektet, så brukte jeg kanskje et år til å få 5000 bilder ned i 50. For det henger sammen i en historie. Der har jeg også brukt tekst av en forfatter i den boken. Men jeg bruker veldig, veldig lang tid. Det er veldig mye bilder inn og ut og inn og ut og sånne ting. Og jeg velger i hvert fall ikke å la ting liksom sånn, ta ett bilde og så skal alt bygges rundt det bildet. Jeg tenker det at jeg bruker veldig, veldig lang tid, kanskje et halvt år til et år for å velge ut liksom den linjen jeg ønsker å få fram. Da. Men den prosessen med å velge ut bilder, vi har snakket med noen, de printer ut bildene i smått og legger de utover, og så ligger de på det bordet i en uke eller to eller tre, og så flytter de på ting og kaster ting og printer nye og legger til. Er det sånn du gjør også, eller? Bruker du digitale? Jo, det prøvde jeg meg på. Jeg tok i et prosjekt, så printet jeg ut alle bildene, lå det på spisebordet i stuen, og der lå de. Og der lå de bare for seg selv. Nei. Mens jeg satt på PC-en og holdt på, jeg er helt digital, altså. Jeg er veldig lite unødvendig, altså. Så jeg foretrekker å være helt digital og bruker de verktøyene som jeg har digitalt til å modellere opp det jeg skal få til. Når vi intervjuer, du er nummer 13 i rekken, så er det klart at det å få frem at det også fungerer. Man er ikke nødt til å ha en notisbok, man er ikke nødt til å ha printet ut alle i spot. Man kan faktisk drive på en annen måte. Det er viktig å få frem. Ja. Jeg har en notisbok, den heter Asus. Du er helt digital, du. Ja, jeg er helt digital. Ja. Det er noe sånn du jobber alltid i jobben. Også, sant? Jeg har jo ingen papir lenger og noe som helst sånt. Men du sier at du har solgt noen bilder, og du har jo gitt ut bok. Det har du fortalt med en veldig flott bok. Og du har hatt utstilling, og du selger noen bilder. Men du har også deltatt litt i konkurranse med disse bildene, ikke du da? Noen av ja, det har jeg gjort. Mm. Nei, noen medaljer. Det er noen medaljer på deg også, tror jeg. Jo, det er noen medaljer og litt sånne ting her. Ja, og så har jeg fått avisomtale på dette ballerina-prosjektet, og Tjernobyl-prosjektet satt sammen da. Det er også noe. Der ble jeg kontaktet av en avis og laget en sånn firesiders portrettintervju av disse bildene. Der flere av disse bildene som jeg viste her i dag er med da, i denne artikkel. Så
Det er også lurt hvis man ønsker å få litt publisitet rundt seg selv. Og. Klart, det er jo en baug, sant? Det er å løfte seg selv frem, uten at andre tar kontakt og ber om å få et intervju, så er det jo... Men føler du at det er en døråpner for deg, å få litt publisitet? Ja, det vil jeg si. Det vil jeg si, fordi at du har noe å vise til, sant? Selv om ikke folk husker det der og da, så kan du vise denne avisen, sant? Så, ja, så husker de det. Ok, ja. Ja, det er jo et godt tips, tenker jeg, til andre som jobber med prosjekter, men kanskje sliter med å få et innpass, eller sånn, hvis en kan, ja. Ja, det er jo lurt å begynne på lokalavisen. Vi har jo flere av de her i Bergen, sant? Fandaposten, som vi har her oppe i området jeg bor, og i Åsane har jo en avis, og så videre, Stril, en avis, og det er masse lokalaviser til bydelen i Bergen, og jeg vil ha gått med. Du, vi har snakket om fotografer som du ønsker å trekke frem. Ja, jeg har jo ikke så mye helter i livet mitt, sånn egentlig da. Det er jo mye folk man treffer på underveis som påvirker meg og gir meg inspirasjon. Og jeg må jo si at mange i fotoklubben inspirerer meg veldig. Det er jo bare å slå fast, som gjør mye bra og forskjellige ting. Men i fotoklubben så har vi en kjær venn også som heter Ronny Østnes, og han var jo mentor for meg i Tjernobyl-prosjektet, som personlig mentor. Og han fulgte jo meg og i tykt og tynt gjennom de to årene jeg brukte på det prosjektet. Han har jo vært i fotoklubben noen ganger og hatt workshops og foredrag. Og han driver jo også veldig mye med sånn prosjektfotografering av forskjellige typer. Så han er en venn av meg nå, og vi møtes relativt ofte. Ikke noe korona så veldig mye, fordi at under begrensning, han bor jo i Oslo-området, og jeg bor i Bergen, og det er ingen reising for tiden, så det blir det bare sånn. Men snakket med han i går faktisk. Så vi har noen intensjon om å ta opp på våre samtaler ganske raskt igjen. Veldig interessant fotograf, har veldig interessante perspektiver på det å fotografere med utgangspunktet i kjernen i noen i seg selv som strømmer ut, som å komme ut i fotografi. Utrolig spennende å høre på. Har masse erfaringer både fra utstilling av bokutgivelser og alt videre. Han er jo også utdannet fotograf og har det som fulltidsjobb. Så her er hjemmesiden hans, ronnyostnes.no. Så gå gjerne inn der og ta en titt. Jeg husker jo han veldig godt på de foredragene vi har hatt med han i klubben, og det er veldig fascinerende tilnærming. For mange foredrag med fotografer, der kommer de med en PC som er stappet av bilder. De nesten bare buler ut av PC-lokket med bilder. Og gønner på seg. Men han har foredrag, så viser han kanskje bare ett eller to eller tre bilder. Han likevel snakker som en foss i to timer. Og det merker ikke tiden er gått. Han har en veldig flott tilnærming til det der med å ta bilder, som ikke er så vanlig. Andre går kanskje ofte direkte på teknikken, men han har en sånn filosofisk tilnærming til det. Vi var jo begge to på den pressekonferansen han hadde, eller jeg vet ikke om det var en pressekonferanse, men i alle fall han der presenterte sitt nye prosjekt. Han var veldig, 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 veldig ok, altså. Det var det. Så han skal ha utstilling til nå i BUD. Jeg skal jo ta til høsten nå, nå blir jo det ikke før til neste år, for grunn av korona. Men 100 damer i Bergen, det er jo et gigantprosjekt, da. Mark Olish, her er lenken hans, så du kan følge ham på Instagram. Han er profesjonell fotograf, han ser sånn ut. Her. Han er russlandsk, kanskje mest kjente ballettfotografer. Og han er fast engasjert i det som heter Marinske teater. Da. Det er liksom Bolshov-balletten i Moskva og Marinske-balletten i St. Petersburg. Det er liksom sånn, de to store i verden på balletthimmel. Så han er nå fast fotograf i Marinske-balletten i St. Petersburg og bor i St. Petersburg med familien sin. Han har tilbrakt en uke sammen med og vært min lærer på ballettfotografering
på forskjellige steder, blant annet det som jeg pratet om litt tidligere. Men jeg synes den måten han har det å produsere bilder på er helt spesielt. Altså. Hans tilnærming til dette med ballettfotografering, det er så dønn ærlig, og det er så utrolig inspirerende. Og disse vakre bildene er nesten ikke sett så vakkert, og han printer jo veldig mye. Og han printer selv, og han printer på kunstpapir, og han gjør veldig, veldig mye etterarbeidet. Han sier det at han kan sitte en uke med et bilde, for eksempel dette bildet her, som er tatt ovenifra scenen og ned. Så får du et bilde, og så går han hjem, og så kan han bruke, sier han, en uke til å perfeksjonere opp dette bildet gjennom Photoshop. Det er så ufattelig vakkert å printe det ut på sånn akvarellfotopapir, og måten han driver dette på, det er så awesome, altså. Og jeg har så lyst en gang å spørre om jeg kan få komme bort til Spetsberg til han, og være med han for å produsere akkurat sånne bilder. Det er så skjønt, og det er vakkert, og det er stor fotokunst. Ikke bare det å ta bildene, det han går til å ha på i 20 år, med ballettfotografering, men også den måten han gjør etterarbeidet. Og det har jeg ufattelig mye, for jeg gjør nesten ikke etterarbeid i hele tatt. Og klart at på mine bilder så kan jeg gjøre masse mer for å få de bedre. Men hvordan kom du i kontakt med han her da? Jo, jeg meldte meg på en workshop, northphotography.no. Det er et lite firma da, som holder til i Trøndelag, som engasjerer massevis av workshops. Eller ikke masse, la oss si 15 workshops i året da, rundt omkring i verden på forskjellige steder. Også noen i Norge. Og det står oppe i lenken her, sånn, hvis man googler northphotography.com, det var det. Så kommer man til de, og gjennom, det var de som arrangerte den turen til St. Petersburg. Elisabeth Årnes, hun er også utdannet fotograf, og jobber bare med dette som et konsept. Og dermed så kom kontakt med han gjennom det da. Og gjennom han så kom jeg i kontakt med en ballettsjef, og så den sjefen som jeg snakket om tidligere i dag, og så kom jeg i kontakt da med andre igjen, sant, som ballettdansere, og så bygger dette på seg, så blir det sånn kontakter gjennom det da. Men da er du flink til å finne alle krokene du kan henge deg på, etterpå seg, eller alle måter å komme i kontakt med folk da, via, sånn. Det er noe du liker å gjøre. Ja, og ikke bare det at man trenger ikke det noe med en gang, sant? Men kanskje om et år eller to eller tre, så tenker jeg at oi, jeg skulle gjort dette her, dette brenner jeg på nå. Så har dette prosjektet på plass, og så husker jeg, oi, ja, snakket du med han den gangen, eller hun den gangen? Og så kan han ta kontakt, og så begynne å spille litt videre på det igjen. Har du vært med på andre workshops? Du har snakket litt om at du har gjort samarbeid med Ronny også med den workshopen her. Men har du vært med på andre workshops også? Ja da. Jim og Unni har jo arrangert workshoper. Kanskje ikke i fotoklubbens regi, men når de drev med sin workshop-aktivitet, så har jeg vært på flere workshoper med de. Det har jo vært veldig, veldig inspirerende og veldig lærende. Jeg tror jo det at som fotografer sitter... Jeg kunne jo gjerne gå på kunsthøyskole og så høre på semester etter semester med teori om fotografering og kunst. Men jeg tror det at den beste måten å lære fotografi på, hva tror jeg det på da? Det er å lære av de som er virkelig gode. Å melde seg på workshop og den type ting. Ikke sant? Da blir det veldig intens. Man har et tema, man fokuserer veldig, får veldig mye tilbakemeldinger der og da. Og spinner videre på det. Du kan jo si to ord om dette bildet også, Knut. Dette er også St. Petersburg og utenfor dette ballett-tingene. Men vi var tre fotografer da, fra Norge som leide et palass. Et skikkelig gammelt klassisk palass. Og så fikk vi en kontakt i St. Petersburg til å få tak i tre modeller. Og så hadde vi de i palasset i en hel dag, og hadde 3-4 svære saler.
Og dette er liksom et bilde. Da. Det er, han er yogalærer, og han står på en peishylle. Det er en sånn gigantisk ballsal. Er det et råd du ville gitt, eller likt å fått, når du var litt fersk, for å komme for å kickstarte fotohobbyen? Ja, jeg tror det aller viktigste som fotograf, det er å bare være deg selv. Ikke kopiere andre, og bli inspirert av det andre gjør, for all del. Det bringer en fremover. Men jeg tror det aller viktigste er å være seg selv, og gå sine egne veier, og gjøre ting jeg tror på. Ikke bare ta bilder fordi at man skal ta bilder, eller man går rundt og tar bilder, men forsøke å finne noe som... Og det har alle. Absolutt alle tror på noe. Alle kjenner på noe. Og alle vet seg selv nær. Og jeg tror det aller beste er å starte der. Mm. Det var et godt tips. Er det noen sånn fotosjanger du kunne tenkt deg å... Hvis i tillegg til dette som du sa nå, er det noe du har kunne tenkt deg å prøve som du ikke har gjort enda? Ja, jeg holder på med et prosjekt til da, som jeg skulle ha stilt ut nå i april, men det ble utsatt på grunn av korona det også. Det er faktisk, jeg har tatt en god del bilder av naturbilder da, men jeg har tatt bilder av grunnfjellet. Farger i grunnfjellet. Snakker vi makrobilder? Nei, ikke makro. Det er tatt ganske mye oppe, men det som er gjort med det, er at jeg har trukket frem fargene som finnes i fjellet fra før. I forskjellige alger og ting og tang som finnes i fjellet. Det var ikke greit så mye greit om biologi og sånt. Men ting og tang som finnes i fjellet. Sånt. Alt dette speiler hos mineraler og sånt. Da. Det har forskjellige farger. Og så har jeg jo gått på leiting etter steder i Norge kan finne grunnfjell. Og så har jeg tatt bilder av det. Massevis av bilder. Og så har jeg jobbet med bildene i Lightroom da, for å trekke frem det. Så det kommer jeg til å gjøre mer av. Så jeg har laget masse bilder med det, men det fikk ikke utstilt det, så det kommer noe etter hvert. Du gleder meg til å se deg i bildene. Absolutt. Litt om utstyr har vi jo spurt om, og hvor viktig utstyr. Jeg har jo skjønt på deg nå i denne samtalen her, at kamera som tåler høy ISO er absolutt viktig for de bildene du tar, da, spesielt ansvarene. Ja, i det til bruk av naturlig lys. Da. Dette er jo også et naturlig lysbilde. Så har jeg til nød med meg en reflektor for å løfte opp litt hvis det er mulig å gjøre det. Men jeg har et kamera som tåler veldig høy ISO i det at det er veldig ofte mørkt der jeg tar bilder. Men er det sånn at du leser pressemeldingene på det verket du har, og så venter du på at nå kommer det en ny modell som du kan ta enda bedre bilder, eller er du på en måte settlet med det du har? Veldig settlet, det er sikkert i mangfold i år fremover. Ok, ja. Så lenge utstyret gjør jobben, så er du happy? Du er veldig happy, ja. Jeg er så veldig glad for en ting, det er tidsskriftet fotografi som jeg synes er blitt veldig bra. Det har helt sluttet med test av kamera og alt mulig sånt, og det er jeg utrolig glad for, altså. Bare begynte å abonnere på det bladet igjen. Riktig, ja. Nei, men veldig mange sier da. Altså, du flytter egentlig litt vekk fra teknologien på kamerasiden da. Ja, og ikke spør meg om ISO-er og innstillinger og sånne ting som det der. Der får man veldig dårlig svar av meg, altså. Det er helt feilig. Men hvis vi sier, det er jo noen som får en rød klut, men hvis vi sier speilløst til deg? Nei, det spiller noe ingen rolle. Om det er speil inne eller ikke speil inne, det viktigste er jo det at det leverer det jeg ønsker av ting. Så speilløst er sikkert ok, for det er jo mye mindre og lettere, sånn, så det er lettere å ta med seg. I gang til speileffekten med gode objektiver, de veier jo veldig mye, sånn, du klumpet det og alt mulig sånne ting, så... Fremtiden er nok sikkert det, vil jeg tro. Men jeg har jo også et speilløst kamera, som også tar veldig, veldig gode bilder, men det bruker jeg veldig lite. Det ligger stort sett på hytten, og så har jeg det med noen luft av bishen hvis det er et eller annet jeg kan ta bilder. Men også har jeg det av og til med til Oslo, og det går Oslo litt rundt omkring i sentrum, sant, om det er et eller annet jeg kan ta bilder av der. Det blir sånn, mer sånn på innfallstiden. Jeg har aldri brukt det i prosjekter. Men jeg vet ikke,
Det er vel kanskje bare en vanlig sak. Jeg tenker det at det er ingen som spør om Claude Monet, om han brukte malerpensler som var farget blå eller gul, altså. Eller hvilken fabrikk malingen kom fra. Det er jo det siste, det endelige uttrykket som er det viktige. Og da er jo vi inne på det som vi av og til spør om, og det er å printe egne bilder. Printer du selv, eller får du andre til å gjøre det for deg, eller? Nei, jeg printer alt selv. Det er jo en heil vitenskap der også. Ja, jeg synes egentlig ikke det. Jeg har en printer som er ganske ny, og så bruker jeg kunstbot og papir, og nei, jeg synes ikke det er sånn særlig terskel. Jeg printer noen utstillinger og sånt, da. I hvert fall opp til visst format. Og så bruker jeg en rammemakker da i byen til å få skikkelig perspektiv og ramme på det. Synes du det er spennende å se når første printen av bildet kommer ut av printeren? Ufattelig spennende. Ja. Og jeg pleier å slå av alt rommet, lys i rommet, fordi at da har jeg på en måte, jeg har lært meg liksom lyset på skjermen, hvordan det må være for at det jeg ser kommer ut på printen, ikke sant? Hvis vi får lys på sånne forskjellige ting. Liksom sånn jeg har lært meg ting og bare testet meg frem til, så vet jeg at når det er så mørkt i rommet og den intensiteten på skjermen, så blir det sånn når du kommer ut. Og så, da er du helt mørkt. Og så tyter du ut av printeren, og det går jo fryktelig sakte da. Da kommer du, kommer du ut, og så, ja, det er fryktelig spennende. Veldig spennende. Ja, og ikke minst eksperimentere med fotopapir altså. Mm. Kan man kjøpe seg en prøvepakke med litt dyre fotopapir, de koster jo som regel ikke så veldig mye. En sånn prøvepakke med noen forskjellige prøver av forskjellige papirtyper i A4 format, Anne Mule, Canson og slikt, og så drive og teste litt forskjellige strukturer og sånne ting. Da kan man få fram utrolig mye spennende ting og dynamikk i bildene som man kanskje ikke får med disse standard papirene, sånn som Canon sine standardpapirer og Epson sine standardpapirer, men gå ut liksom ut fra den zonen der og teste ut, altså. Ja, kunstfotopapir med mye struktur i, sant? Mye av de papirene dine er jo faktisk på sånn håndlaget papir, gammelt håndlaget papir. Mm. Det koster en god del per ark hvis du skal opp i litt store størrelser, men herregud for hvor unnskyld da. Men hvor flott det blir. Ja. Det er verdt det, altså. Det er absolutt verdt det. Da tror jeg at vi kom til det punktet i programmet. Vi sier takk for praten. Jo, takk skal du ligge så for en veldig hyggelig og spennende prat. Så ha det bra. Ha det bra, da. Ha det bra. Hei det.